Hei, velkommen til Arvika dagen du lager før jul. Det er fredag. Det er full kaos her. Vi ser om vi ser noen kjentfolk på stranden. Vi ser hva vi ser noen kjentfolk. Kjentfolk, det står en mann her. Psykologen, her er en psykolog. Stålfader, han er apoteker, han blir syk nå. Så det er stikk. Har ikke vensker det. Ja. Vi er makten. Apoteker. Hei, Stålfader. Hei. Stålfader, hør med treningen. Hva kjører du i dag, da? Rygg. Ja, rygg, ja, men hva? Hvilken øvning? Kings og annet. Kings? Kings, ja. Ja, det er fantastisk. Hvor mange kings har du egentlig? Nå, akkurat nå, hva tror du? 24. Ja, men hvor mye klarer du nå? Nå? 20. Ja, det er det. Ja, du står foran apoteket. Er du syk, eller? Hva sa du? Du bruker jo på apoteket, du vel? Ja. Hvorfor det? Jo, men jeg kommer av. Når du trener, jeg bruker jo på apoteket av, men. Litt Viagra, vet du. Ja, men faen. Viagra? Ja, men faen, du. Har du blitt syk? Nei. Ja, det er farlig, du bryter ned kroppen. Det. Har du ikke lest tidning i dag, hva står, Arvika? Har du ikke lest tidning i dag? Jeg har ingen tidning. Nei, vil du se hva står? Hva sa du? Vil du se hva står i tidning om filisin i Arvika? Nå ser jeg her, skal du se. Det ser du. Farlig medisin til Arvika. Kan du lese den? Ja, ingen leser. Ja, men nå kan du så. Arvika, det kom på all farlig medisin. Jaha. Ja, det står. Det er Expressen, første side. Expressen da. Hva kommer det så? Det er mye sykdom her. Det gir feil medisin da. Det er bare et varen du kan bli syk av. Ja, men skjønner du, du skal være frisk. Stålfare. Uten medisin. Ja. Ja, så her står jeg i tidningen. Men det er farlig til Viagra. Det er mye verre. Du må klare uten, vel? En friske mann klarer seg uten Viagra, for. Det klarer jeg av hele. Ja. Måtte ha Viagra. Altså, gjør det feil. Hei, man. Hei, på en gang. Der kommer du. Der kommer Katrin. Hei, Katrin. Nå er det fint. Ta den tiden jeg skal se. Ta les tidningen. Se her. Les. Se hvor det står. Der hvor det står. Den farlige medisinen. Vet du hva den serverer seg? Det er apoteket. Det står i tidningen. Det står i Expressen. Det står på flybanen. Ja. Ja, de har folk 20 år på faren på apoteket. Jeg ser jo ikke. Du ser heller ikke? Nei, jeg har inga glasøger. Jeg ser bare at det står den farlige medisinen. Ja, det er avviklet. Avviklet verst, tror jeg. Går det på nøysbutikken, så ser du på flybanen der. Ok. Ja, synes det er bra det. Er det bra det? Nei. Da står det foran giftcentralen. Ja, har det. Ja, det er farlig medisin i Arvika. Ja. Hele Sverige, altså. Ja, det er mye farlig over hovedet. Ja, men for faen, det er jo folk syke, jo. Mm. Skal vi ikke protestere mot det? Jo. Vi protesterer mot det, det gjør ja, vi. Ja, men en annen ting. Så vi skal til Romania, du med, i sammen. Ja. Vi gjør et intervju. Ja, det var en heftig tur. Ja, men jeg vil henge med en gang. Ja, jeg vet ikke om det blir noe mer rese dit, men det ja, men jeg reiser dit. Jeg skal reise selv. Jaha. Faen, tror jeg skal hjelpe det, stakkaren. Jeg skal ikke gå her, jeg skal hjelpe dem på full dag. Ja. Ja. Faen ikke gå her og hjelpe dem. Skal, ja, det var en utrolig opplevelse å være med om det i alle fall. Ja, men jeg skal dit og rette opp og hjelpe dem. Mm. Jeg tar faen på, jeg skal ikke gå her og må velge på grunn av det. Det er forferdelig synd. Ser du alle tiggerkjeiene her i byen? At alle? Alle tiggerkjeiene som kommer herfra. Tiggerkjeiene. Tiggerkjeiene? Ja, det er fra Romania. Ja, eller ifra Spanien, men ja. De er sigenere da, igjen. Ja, men det er mange fra Romania også. Ja, ja. Det er blant annet jeg har vært intervjuet da. Vi kan ikke ha det sånn, de går for 100 kroner dagen. Ja. Men jeg tror de tjejer har jeg sett at de bor der oppe over noen ja, nei, de så overnatte her, vet du. Ok. Så, ja, de kan ikke, hva kjenner de? 50-100 kroner dagen, de kan ikke overnatte. De bor, kirken hjelper, privatfolk som hjelper dem. Ja, kirken gjør et veldig godt arbeid. Det er ja, litt bråttom. Ja, det er ikke god. Ja, men de gjør det dårlig arbeid. De er god for 61 milliarder kirken enn det. 61 milliarder gjelder jo. Det er de som står bak alle sammen. Jeg vet bare hva Pingkyrka og Misjonskyrka ja, det, ja, det er mulig. Ja, hva svenska kyrkan gjør. Det er det jeg snakker om jeg meldt på det. Hei, hei. Ja, vi skal kramas. Facebook, ja. Nå igjen.